Hallo, god formiddag. Jeg har ikke annonsert at jeg skal være på i dag, men jeg regner med at dere som nå følger på disse onsdagene, dere er på plass, eller kanskje du ser dette senere, og det er helt i orden. Det er så greit liksom, når man har det sånn på Facebook, og man har det sånn fordi at da kan du se det når det passer deg. Men det er veldig moro når det er live, da. Det er veldig moro når det er direkte. Det er veldig moro når det er fordi at da kan jeg dumme meg ut på beste eller verste mulig måte, og så kan du få lov å få deg en god latter, eller kanskje jeg sier noe fornuftig. Som vanlig så småprater jeg mens jeg venter på at flere av dere kommer på. Det er onsdag, det er formiddag, og jeg befinner meg, som du ser, ute i Guds frie natur. I dag er det, jeg tror ikke det er en sky på himmelen, det er faktisk skyfritt. Det er faktisk en behagelig temperatur. Jeg har faktisk tatt på meg anorakken, men det var faktisk nesten litt for mye. Så her kommer det tomler og hjerter og yes, der er dere! Det er så artig! Det er jo sånn, skulle tro jeg er oppmerksomhetssyk, vet du, men jeg er jo egentlig ikke det. Men jeg har jo liksom, jeg har holdt på med dette på disse onsdagene da. Og så stadig så sier jeg, ja nei, nå skal jeg slutte, nå skal jeg gi meg. Men så er det dere da, som kommenterer, og det gjør dagen min, det gjør onsdagen mye bedre. Å få liksom på en måte lov til å øse ut av noe det jeg har på innsida. Og at, liksom at jeg føler at jeg liksom kobler litt med folk da. Jeg ønsker jo selvfølgelig å reise enda mer, enda kalenderen min er kjempefull. Hvis du lurer på hvor jeg reiser hen, så prøver jeg å oppdatere sånn at det står på sidene mine, soltidjepsen.no, Walking with Jesus. Og hvis du lurer på hvor jeg er hen, hvis ikke du fikk med deg sist, eller hvis ikke du har fått med deg ellers, så er jeg nå i Røyken. Jeg oppholder meg i noen dager nå på Storstua i Røyken. Jeg prekte i går kveld, og det streames jo live fra møtene, men det som skjer når kameraet er skrudd av, ja, det er så vakkert. Guds kraft var så mektig til stede, at han som på en måte, du som er kjent med det uttrykket catcher da, den som på en måte passer litt på, i tilfelle noen blir litt ustødige. Han føyk over henne. Det var ikke meningen, men han skulle egentlig bare passe på, men kraften til Gud var så mektig, og salvelsen var så stor, at jeg ble stående helt forundret. Hva skjedde nå? Og andre ting som skjedde også da, og det er, jeg kan ikke avsløre det, fordi at det er private ting som folk opplever. Men veldig, veldig spesielt i går. Så jeg er altså i Røyken. Nå har jeg gått meg en lang tur og finnet et terreng som jeg ikke har vært i før. Og her var det jammen mye fint å gå tur i, altså opp og ned og frem og tilbake i terreng. Måtte gjennom litt sånn bebyggelse, og så kom jeg opp på toppen her, og jeg tror jeg fort kan tråkke og gå her en time eller to ekstra når jeg er ferdig med streamingen. Jeg har finnet meg en plass langs en sti, og nyter. På Facebook-siden min, så står det i beskrivelsen, så står det et eller annet om livsnyter. Ja, jeg er det. Det livet Gud har gitt meg, det prøver jeg å være takknemlig for, og bruke de mulighetene jeg har. Tenkt det at vi lever i et land hvor vi har så mye å være takknemlig for. Rett og slett. Og ja, nå skal jeg ikke gå inn på den biten der da. Jeg har liksom noen tanker da, som jeg hadde lyst til å dele med deg, så jeg håper du er klar for noen tanker. Kanskje det er noe du trenger, kanskje det er noe du ikke har tenkt på at du trenger, kanskje det er noe du bare tenker, ja, det var jo artig å høre på. Men jeg deler nå i hvert fall det jeg har på hjertet. Det er ikke noe proft, det er ikke noe høyteologisk, det er ikke noe, det er bare jeg som på en måte er meg selv, sammen med dere, og deler litt av det jeg tenker på. Og Hvis du har lyst til å følge med da, så husker jeg ikke kapitlet, men det står i 1. Samuels bok, så står det om en dame som heter Hanna. Og man kan på en måte google, man kan lese mye om Hanna og Hannas bønn, og Hanna var da mammaen til Samuel, som fikk en veldig stor rolle, en veldig stor oppgave i landet, for landet. Han ble jo en utrolig sterk tjener for Gud, og ble en sterk både profet og mer til.
Samuel er jo en utrolig historie å lese, hvordan Samuel kom til. Men det er ganske spesielt fordi at Hanna, hun var jo hoppsitt kone nummer to. Altså mannen hennes, han hadde to koner. Det er godt mulig han hadde flere, men i hvert fall Bibelen nevner bare to. Ene kona heter Peninja. Jeg tror jeg uttaler det riktig, men det er ikke så viktig. Og så hadde du Hanna. Og Peninja, hun fikk flere barn. Mens Hanna fikk ikke barn. Hun var barnløs. Og det var hennes store sorg. Hun sammenligna seg. Liksom, når ikke jeg har det de andre har, så er jeg mindre verdt. Når ikke jeg har det som er liksom regnet som en velsignelse, da er jeg mindre verdt. Jeg er ikke bra nok. Og jo flere barn Peninja fikk, jo mindre verdt følte Hanna seg. Og jeg kan på en måte setter det i parallell, man kan overåndeliggjøre det, ikke sant? Liksom alle andre, de ber med folk til frelse, de ber med folk, alle andre har så mye frukt, og ingenting skjer i mitt liv, og hva som er gærent med meg, burde jeg kanskje, altså på en måte, så er kanskje bønnelivet der, at skal jeg noensinne få noe bønnesvar? Og Hanna var en dame som brukte mye tid i bønn, og hun ba for egne behov, men nå står jo ikke det sånn direkte, egentlig hva motivene hennes var. Men det vi ser er det at når hun endret litt på bønnen sin og motivene sine, så fikk hun bønnesvar. Og bønnesvaret var da denne Samuel som Gud allerede hadde planlagt. Det var ikke noen sånn overraskelse det at ja, nei, hvis ikke Hanna hadde bedt, så hadde ikke. Nei, Samuel var allerede planlagt fra evighet av, fra himmelens side. Men jeg tror Gud ledet de forskjellige trinnene i forhold til hvordan Hanna gikk med Gud, og lot oss få lov å få et innblikk gjennom å kunne lese dette her da, flere tusen år etterpå, og lære av det. Og sånn som jeg er veldig sånn, jeg leser jo Bibel, og jeg leser, og jeg ser mye bilder når jeg leser, og det betyr ikke liksom, å, jeg ser masse profetiske bilder. Nei, jeg leser i bilder. Det er liksom sånn, jeg ser det for meg da. Og når man leser i 1. Samuel, så leser man om dette her med hvordan Hanna, hun kom jo da til presten Eli. Og Eli, han hadde sønner som ikke akkurat var mors beste barn. Eli hadde nok, var nok litt uheldig med sine sønner. De hadde, det er uvisst av forskjellige årsaker, men han var jo da øverste prest det året. Han hadde en utrolig viktig rolle, men han hadde jo blitt litt sløv, kanskje. Kanskje han ikke på en måte hadde helt like mye åndelig gangsyn som han hadde en gang i tida. Det blir jo påstander på en måte. Fordi at når Hanna kommer, og hun har kommet da for å be, men Hanna, hun ber ikke på samme måte som alle andre. Hanna, hun, det presten ser, er jo det at han ser at leppene hennes beveger seg, men han hører ikke noe lyd. Og det er altså hele smerten på innsida, den er veldig synlig. Og det er antageligvis både sorg og frustrasjon, og det er mye forskjellig som skjer. Når hele kroppen din lengter, og du ber så inderlig, men du har ikke ord. Du har ikke ordet, men det er noe som det presten ser, han ser på. Og så tenker han, herligheten, er du full? Du er jo full da, men du må slutte, du kan ikke komme her full. Og noen bibelkommentarer og noen som på en måte har uttalt seg om det her, de mente det at det faktisk var ikke det så uvanlig at folk kom, at de hadde tatt for mye vin, at de hadde fått i for seg litt for mye. Så det var ikke så uvanlig at folk kom beruset inn i tempelet, inn til presten. Og gutta hans, de var jo veldig glad i det sterke, så det sønnene hans, så de var jo ivrige. De hadde jo til og med fester der inne, hvor de fylla og drakk og vannhelga hele alt det som Gud hadde gjort. Altså, det var jo en forferdelig tilstand med alt mulig. Men der kommer altså Hanna inn. Og det første inntrykket som presten Eli har, han ser på det ytre. Han ser og dømmer utifra andre ting enn å spørre Gud, hva er dette for noe? Hva er dette for noe? Han gjenkjenner ikke at dette er et menneske som har det rette hjertet, da, som har de rette intensjonene. Så han beskylder henne faktisk for å være full, og han er vel kanskje nesten der at han refser henne,
og sier at liksom, nå må du ta deg sammen, nå har du drekket for mye, liksom, nesten litt sånn, husk, kom deg nå ut da. Ja. Men Hanna, hun går i samtale med han, og egentlig, kanskje på en måte nesten irettesetter han, mildt, men hun forklarer at du, hvorfor hun er kommet, og hva hun gjør. Og det synes jeg er så fullt av nåde, på det å faktisk hvordan vi møter de som kanskje misforstår oss, møter de som, de som kanskje beskylder oss for ting som vi ikke har gjort, ting som vi ikke har sagt, ting som kanskje... Altså, for vi får jo stadig det at folk kanskje... Ja, de har en eller annen oppfatning av oss da, som ikke stemmer. Og det er noe med det å møte dem der hvor de er. Og hun møter presten Eli med omsorg, med nåde, med en velvillighet. Hun forklarer, da setter hun stemme på. Innenfor Gud så trenger jeg ikke stemmen, for Gud kjenner dette ropet på innsida. Men hun forklarer presten at hun er barnløs, at hun har kommet for å be Herren om å åpne morslivet hennes. Hun har kommet med et ekte ønske. Det er ikke bare en bønn, ja, kjære Gud, ha det godt. Altså, det er ikke, men det er noe på innsida som faktisk har gjort at ropet hennes høres langt inn i evigheten. Det høres på en helt annen måte. Gud har hørt det hele tiden. Men i begynnelsen så kan jeg tenke meg det at kanskje, dette blir jo mine antakelser, husk på det, at det er viktig å gå til å se hva sier egentlig Bibelen. Men jeg tenker litt høyt her. Kan det være at hun begynte å be i begynnelsen? At ja, men jeg vil ha barn også. Hvorfor får de andre det? Og hvorfor får de andre bønnesvar? Hvorfor kan du ikke velsigne meg? Og så som mannen hennes, han sier at ja, men er ikke jeg nok for deg? Er ikke jeg nok for deg? Er ikke jeg bedre enn 10 sønner? Jeg må jo være nok for deg. Og det er noe med at hennes er liksom, hun er ikke fornøyd, og det er en god innstilling, men du har liksom måten du forholder deg til det du mangler da. Det er ikke alltid at livet blir så mye bedre om du får barn. Det er ikke alltid at livet blir så mye bedre om du får det huset du ønsker deg, eller om du får den helbredelsen, eller om du får den vennekretsen. Det er ikke alltid at livet blir... Altså, vær forsiktig med hva du ber om. Du kan risikere å få det. Men det handler jo om motivet, da. I begynnelsen så antar jeg at... For det ble en stridighet mellom disse to konene, hvor de klarte ikke å være rene i hjertet og glede seg over hverandre. Det ble en sånn... Peninja også var litt ufin imot Hanna, så ned på. Du får ikke så, det er ikke så mange frelst i din tjeneste, det er ikke, du har ikke så mye salvelse, du har ikke så mye, er du sikker på Guds favør over livet ditt? La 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 la. Og jeg kan relatere til disse tingene og dra det inn i vår hverdag og se det at hvordan vi sammenligner oss med hverandre, og hvordan mennesker kanskje bevisst eller ubevisst får andre til å føle seg mindre verdifulle ved å skryte og ved å flashe alle sine gaver og talenter og alle sånne ting. Jeg tenker, det er ikke sikkert at... Peninja, hun var vel sikkert stolt av ungene sine, hun var glad for ungene sine, og det hadde jeg lov til. Absolutt. Men relasjonen i hele hjemmet blir jo... En uro, en ufred. Det var sikkert mye tårer, mye gråt, kanskje mye... Kanskje liksom, det var ikke den omsorgen og den kjærligheten. Og mannen i huset, han synes sikkert at det var veldig vanskelig. For han kunne jo ikke gjøre noe med saken. Men når Hanna endret sin bønn, når plutselig det var det at, vet du hva, at hvis jeg får dette, så ønsker jeg at det skal være til velsignelse. Jeg ønsker at det skal være noe som jeg gir tilbake til Gud. Noe som jeg gir, for hun sier det, forklarer til presten Eli det at, og hun sier til Herren også, at vet du hva, hvis du gir meg en sønn, så skal jeg gi ham tilbake til deg.
Og da var det ikke sånn at når du endelig fikk det, da, så var det sånn, ja, vi kan jo passe på at vi går på møte en gang i hver søndag, eller et eller annet sånt. Men nei, hun gir faktisk sønnen sin til Gud. Hun gir han fra seg. Altså, hun er fortsatt mammaen hans. Hun syr klær, hun ser til at han har mat. Hun kommer med jevne mellomrom og ser til at han har det han trenger. Men hun faktisk hun gir han tilbake til Gud, fordi at han hadde en viktig rolle. Han hadde en viktig rolle i veien videre for hele Guds frelsesplan. Og viktigheten av å ikke tviholde på alt vi får, men faktisk det å være villig til å på en måte, det vi får, det må vi kunne være villig til å gi fra oss også. Så som barna våre, så vi har dem til låns. Det er sånn det er, de tilhører Gud. Hanna fascinerer meg, men også Eli. Fordi at han misforstår. Jeg tenker, når folk kommer inn i vår verden, så har vi veldig lett for å se på dem med våre egne, egne briller, våre egne erfaringer. Og vi kan fort misforstå deres måte å være på, og forhåndsdømme dem. Og gjøre sånn at vi kanskje trekker oss unna, eller vi kritiserer, eller vi kommer med påstander, kanskje vi til og med baksnakker. Utifra det at vi går ikke og sjekker hva er det egentlig som foregår. Presten Eli, han gikk bort til han, antageligvis for å refse, muligens for å kaste deg ut, si at nå må du oppføre ordentlig. Nå må du ta deg sammen, det er ikke sånn vi oppfører oss når vi er i kirka. Du kan ikke oppføre deg på den måten her. Du ser ut som du er stupfull, dame. Nå må du ta deg sammen. Kanskje han hadde tenkt å geleide henne vennlig ut. Jeg vet ikke alle disse tingene. Jeg vet ikke hvor ofte vi har, hvis vi har folk i våre kretser, da, enten i kirka eller ellers, som ikke oppfører seg sånn som vi hadde tenkt. Vi kanskje forstår ikke måten de... måten de uttrykker seg på, da. Og så tenker vi det at, sånn ville ikke jeg gjort det. Og så holder vi avstand. Og så trekker vi oss unna, og så tenker vi, så rar hun var, det var jo merkelig. Ja, nei, hun passer ikke inn her hos oss. Og jeg tror på en måte dette som jeg tygger på i dag, og tenker på i dag i forhold til måten hun ble møtt på i kirka av presten, som ikke lenger hadde den dømmekraften han kanskje hadde opprinnelig. Han hadde ikke gaven til å skille ånder, som man kaller, altså forstå hva som er Gud og hva som ikke er. Han hadde glemt det som Gud hadde gitt ham. Senere så ser du etter hvert som Samuel vokser opp, så ser du det at Eli han ligger, og det står at han har fått dårlig syn, og han er sløva, og han har ikke lenger det åndelige gangsynet, men han er fortsatt prest. Han har fortsatt en posisjon hos Gud. Jeg tror det at vi har veldig mange sånne iblant oss også, som vi også må se og kanskje be for. Og som vi må ikke ta ifra den prestekappa, selv om de kanskje ikke ser det samme som vi ser. Vi må ikke ribbe dem og sier at han der gamle subben, han der Eli, han skjønte jo ingenting, liksom. Han er jo bare en fjott. Vi må vokte oss for hvordan vi forholder oss til forskjellige faser av livet på mennesker. Veldig mange, for eksempel, du kan se at de smiler utenpå, men de gråter på innsida. Du har mennesker som er dypt religiøse, og de er faktisk mye av det har et utspring i frykt. Frykt for ikke å være god nok. Frykt for ikke å være bra nok. Frykt for ikke å skulle nå målet og skulle være god nok for Gud. De er kanskje svært religiøst oppdratt selv og ikke hatt en frihet. Og det er det eneste de kjenner. Og det er det de tror er rett. Og prøver å tvinge det på andre mennesker. Men alle kommer ifra et sted. Og det å faktisk se, når du møter mennesker som er
religiøse, da, da mener jeg skikkelig sånn ordentlig strenge, harde, med pekefinger og klare til å kaste ut folk. Spør Jesus. Hva ligger bak her? Spør Jesus. Har vi liksom, dette er ditt barn, du har skapt han eller henne. Hvordan ønsker du at jeg skal be for den personen? Og i møte med sånne som kanskje Hanna da, som jeg har ingen anelse hvordan det må ha sett ut når han tenkte at hun var full. Jeg vet ikke om hun rava. Jeg har jo sett mennesker i den dypeste, dypeste nød som har oppført seg veldig. Jeg har kanskje tenkt, sånn ville ikke jeg oppført meg. Men jeg vet ikke. Og en annen ting så tenker jeg det at det står noe om det at Guds ånd går i forbønn for oss. Og det er ikke sånn at han liksom står, halleluja, han gjør ikke det. Nei, det står at, han stønner, han har et uttrykk hvor han rett og slett, altså, det er så dypt, det finnes ikke ord når han går i forbønn for oss. Det er liksom, jeg husker ikke hva det heter for noe på norsk, det er dype, innerst fra det innerste av hans vesen, når han går i forbønn for oss. Ånden selv går i forbønn for oss. Og når vi drives av ånden, så tror jeg det at fort så kan det være at når vi drives av ånd, når Guds ånd overtar våre bønner, og ber sine bønner ut gjennom oss i hans vilje. For jeg tror når Hanna ba på den måten, så tror jeg det var noe profetisk, for jeg tror det var drevet av ånden, at orda kom ut om dette også med at det var hva som var hensikten med dette bønnesvaret. Hennes kjærlighet, ikke bare til eget liv og egne omstendigheter og egen familie, men hennes kjærlighet til landet, hennes kjærlighet til Gud, til Guds folk. Alt dette, det var plantet der ifra den hellige ånd, tror jeg. Så at når hun ba, så hørtes det kanskje ut, altså kanskje det var lyder, selv om leppene hennes rørte seg, så kanskje du hørte bare klink på innsida. Kanskje du bare hørte på en måte et hulk, at det var den dybden på innsida. Og så tenkte Eli det at herligheten var jo full. Ja, hun var kanskje det. Full av Guds ånd. Og vi må ikke være så kjappe til å dømme folk. Det er vel det jeg liksom på en måte tenker litt sånn her, feil flegadør. Se til at ditt bønneliv er preget av Guds ånd, og ikke bry deg om hvordan de rundt deg oppfatter måten du ber på privat eller i fellesskap. Ikke vær en sånn apekatt som etteraper andre. Ikke vær en sånn papegøye som bare ber på en eller annen måte fordi du har lært det. La Guds ånd ta tak i tunga di. La Guds ånd ta tak i... Og kan du si, du som ikke er kristen som hører på her, så tenker du, hva er det hun snakker om? Vet du hva? At du kan be ditt Fader vår, og det er godt det. Og du kan be dine bordbønner, og det er godt det. Men du vet at når Gud og Guds kraft kommer og møter de orda og legger sin kraft på det, i Jesu navn, når Gud kobler seg rett på orda dine, så er det sånn dynamitt. Det er en sånn dynamis, heter det når den hellige ånd treffer deg. En dynamis som gjør at det du da ber om, det får du. Og her er det dimensjoner som jeg prøver å tappe inn på, prøver å strekke meg inn på å lære mer om. Jeg tror det at hvis vi strekker oss inn her, så kan vi lære mer om hvordan vi kan be på en måte som er drevet av ånden, som ikke handler om at jeg vil ha det alle andre har. Jeg også vil ha stor campingvogn, eller jeg også vil ha 1000 sjeler frelst, eller jeg også vil ha en sjekk i posten på 300.000, eller hva enn du driver av og tjaser om. Ja, hva skal du med det? Hva skal du med det? Jeg også vil vinne i lotto. Ja, hva skal du med det? Hva er hjertemotivasjonen din? Noen på en måte legger til en motivasjon, da. Jo, jeg ønsker meg et stort hus, fordi at da kan jeg fylle huset med mennesker, og så kan jeg bruke det og ha husmøter. Så har du liksom på en måte gjort det legitimt, da. Men er det derfor du egentlig vil ha et stort hus? Eller er det for å imponere noen? Jeg ønsker meg en designer-sofa.
Jeg vil ha plass til mange mennesker. Eller er det bare for at du har lyst til å imponere noen andre som kanskje har en sånn designersofa og si at ja, men jeg har også det. Jeg ønsker meg en svær kirke med masse folk. Det hjelper ikke om det er kirke med masse folk, stappfullt med folk, hvis ikke disse folkene opplever Gud. Det er jo helt uinteressant. Det er jo bedre da å ha en håndfull med mennesker som virkelig får forvandlet liv, og som forvandler liv rundt seg. Oi, sånn. Unnskyld. Ja, Hanna. Du kan lese om henne og Samuel, som ble bønnesvaret. Første Samuels bok, der står det utrolig mye spennende om en Gud som har omsorg nok til å ikke bare se den ene, men berøre den ene på en sånn måte. Alle andre tenkte at Hanna ikke var noe på en måte å regne med. Hun var ikke en av de som masseproduserte arvinger. Hun var ikke å regne med på noe som helst vis, men Gud regnet med Hanna. Og når Hanna vendte seg til ham og ikke ga seg, og faktisk ikke brydde seg om hva folk sa, og uttrykte sine bønner, ja, hun ble misforstått, men hun ble bønnhørt. Og jeg tenker jeg har mye å lære. Gud valgte å putte denne historien, dette om Hannas liv, og Hannas bønneliv, og Hannas lengsler, det valgte han å putte inn i Bibelen. Han kunne snakke om alle, det kunne være millioner av historier han kunne putte inn, men denne historien, det putte inn der, for at vi skal kunne se på det, så kan vi lære. Kan vi lære og se, ok Herre, hva kan jeg lære om det her? Hvordan jeg behandler andre, hvordan jeg beveger meg i bønn, hvordan jeg forventer bønnesvar, og hva jeg har tenkt å gjøre med bønnesvaret. Og så ha en forventning til at Gud faktisk svarer på bønn, og holde de løftene man har gitt. Og hun lova at hun skulle gi Samuel til Herren, og det holdt det. Men hun slutta ikke å være mammaen hans for det. Hun trakk seg ikke unna. Hun slapp ikke tak i ansvaret sitt som mor. Men hun ga ham til Gud. Og han ble en utrolig profet som virkelig forløste så mye. Hele historien om Samuel, det er en helt annen stream. Men studer Hanna. Studer Hanna. Jeg tror noen steder så står det Hanna bare H-A-N-N-A. Andre steder står det Hanna med avsluttende H, altså H-A-N-N-A-H. Jeg tror det var denne H-en som hørte til. Hanna som hadde H, som betyr Guds pust, Guds liv, Guds hellige ånd over livet sitt. Og Gud velsigne og rikelig. Og ikke bare fikk av det bønnesvaret der, hun ble mor til mange. Så Samuel hadde mange søsken. Så hun fikk et godt liv. Fordi hun valgte å bli drevet av ånden. Og la Gud få lov å styre bønnelivet hennes og motivene hennes. Og jeg tror det at temperaturen i familien ble helt annerledes når hjertet hennes ble vendt til å faktisk være for å velsigne andre og ikke bare bli velsignet selv. Yes! Det var mine tanker på en onsdag formiddag. Jeg håper det at det var noe som kanskje minnet deg på ting som du kanskje har hørt før. Kanskje det var noe som du aldri har tenkt på før. Anbefaler deg det når du leser Bibel, så på en måte prøv å se om du kan bruke fantasien din til å sette deg inn i situasjonen. Se situasjonen fra litt forskjellige vinkler. På en måte gå inn i Hanna og se henne. På en måte tenk hvordan var det å være en barnløs kvinne. Så på en måte vær i kroppen hennes, vær i og bli med inn til tempelet. Og så går du på en måte litt sånn ut av den, og så går du til Eli, presten, og så ser du ting litt fra hans side. Og så kanskje, og hvem som har skrivet dette ned, det er jo ikke godt å vite. Hvem var det som var tilskuer til det her? Hvem var det som hørte denne historien? Og det ble en muntlig, altså de første skriftene ble jo levert muntlig fra munn til munn. Det ble sitert, og memorert, altså man pugga det, man hørte hva som ble undervist, og så pugga man det. Så alle disse tingene, det ble bare på leppene til folk i århundrer, helt fram til Jesu tid og helt fram til vår tid, som det nå er skrivet ned.
Men dette her er noe som Gud ønsker at vi skal ta lærdom av. Gå inn i situasjonen og se deg litt rundt, og se hva skjedde egentlig. Og bli inspirert til å leve et liv som ikke bare handler om deg og ditt, men faktisk handler om framtiden, kanskje til og med framtiden til vårt land, til Norge, til ikke bare familien din, men kanskje bygda di, byen din, landsdelen din, kanskje hele landet, kanskje, jeg vet ikke, men det du gjør, det betyr noe. Nå skal jeg avslutte. Det er helt sprøtt. Jeg tenker at jeg har liksom ikke så mye å si, og så plutselig så har tiden gått. Tusen takk for at du henger på. Hvis det var delbart, så vet du hva du skal gjøre, da må du dele det. Tusen takk til dere som ber for meg. Jeg er på Storstua i kveld. Jeg er der egentlig frem til og med fredag. Så jeg skal ta det der i kveld, og det blir streamet via Fjesboka. Og også i morgen kveld. Også på fredag så er jeg i Frelsesarmeens lokaler i Drøbak. Der er det sterke møter. Og det skal være møter hele helgen, men jeg er da på fredag kveld. Da. Men det er ting fra hele dagen. Anbefaler hvis du har muligheten, så ta deg en tur. Da er det selvfølgelig litt begrenset på grunn av plass og sånne ting. Da. Men ta så sjekk ut arrangementet. Det er Henning Lunde som står bak det. Og det starter møtet allerede på formiddagen med en som heter Anita Weimann. Og så er det Henning Lunde midt på dagen, og så er det meg på kvelden på fredag. Og så skjer det ting på lørdag, og så... Du må bare få det med deg, rett og slett. Yes! Ja, var det noe mer jeg skulle sagt? Nei, ikke egentlig. Nå skal jeg lese kommentarer. Eller kanskje jeg ikke leser dem helt med en gang, for jeg tenker jeg må nyte dette terrenget her, og tråkke og gå rundt og kose meg i terrenget. Her fuglene synger, og det er liksom bare perfekt. Jeg vet det er meldt regn til helgen, så jeg tror det er bare greit å få med seg det som... Det været man har. Gud vil signe dere i bøtter og spann. Kos deg med Bibelen din. Du får lov til å kose deg med Bibel. Og så skal du se at Gud kommer til å vise deg ganske mye spennende. Den som leiter, den som søker, han finner. Ok, vær velsignet. Nå tar jeg meg en tur videre i skaven. Ha det!